bestend ei flyg i fjegring, og stend med bråkne skrokk, og alt på flert og klemning, gjør bort i flaut og bråk. For salma hun hev dåre, som salva heve nu, men kjørka vær i blausjen står, det skal hun ikke pønten tro. Og lauksjen skjeng på vange, og danser i struttjane barm, og jentone spirar i blausjen, og kauta og krauta seg arm. Og gutan med blausje i nevan, de tittjar og klausar og kveik, for ho heve plumpt i kevan, og stakken vart heit og bleik. Og gamle soga seier, at skrutt må fleiken va. Hun prutsjar og streisar med retta på tvers, og ikke heven krutten, og ikke heven tvers. Så nå gjeng det riktig bra.